Drømmestart i bunneoppgjøret mot Rosenborg. Kaptein Daniel Berg Hestad med en lekker lobb fra 20 meter. Hestads første mål etter returen fra Heerenveen. En perle av de sjeldne. Rosenborg har også kvalitet på midtbanen. Roar Strand til Per Siljan Skjelbred. Klokkeren stolpetreff av 18-åringen. På tampen av første omgang blir det dramatisk på Molde stadion. Jarle André Husøy skyter. Returen til Hestad. Mikael Dorsin redder med armen. Direkte rødt til svensken. Og straffe til Molde. Matej Mavic sikker. 2-0. Mer trøbbel for Rosenborg etter pause. Daniel Bråten har ikke kommet seg på banen når andre omgang blåses i gang. Per-Mathias Høgmo lite fornøyd med dommer Per-Ivar Staberg. Ståle Stensas også inn etter hvilen. Venstrebakken med en kanon. Knut Ørum Lillebakk i Molde-buret. Sjanseløs. Rosenborg kjører på jakten på utligning. Jan Gunnar Solli stoppes av stolpen. Molde mer presise. Frispark Trond Strande. Rob Friend mutters alene i Rosenborgs straffefelt. 3-1 til hjemmelaget. Rosenborg rakner. Bursdagsbane Petter Rudi får æren av å sette inn 4-1 til Molde bare 2 minutter senere. Molde ydmyker Rosenborg. Trønderne taper sin 6. strake eliteseriekamp og setter en lite flatterende klubbrekord. RBK på full fart inn i nedrykksstriden, mens Molde klatrer på tabellen etter sin første hjemmeseier mot Rosenborg på 13 år.